Den samler vi andreplass i klassen. Kritisk har vi fått starte vår kjempe Maria Ågnes på skolelivets appetit. Men det er blant stavets forskning. Vi ønsker en fanns lykke til. Vi ber samtidig starte med 15 synes en stav og starte med 16 med viktig sæter mål og mål som klar. Resultat for i år på Brøsses på Lykkes appetit. 34-25.